Yes, i går så vi litt på Maximum Likelihood, og det skal vi fortsette med. Vi skal se på litt tester vi får fra, som vi kan få ut fra det. Og ja, det er en del viktige konsepter som vi gikk gjennom i går. Vi skulle repetere dem, så vi er sikre på at vi har dem inn. Vi hadde denne likelihood-funksjonen. Vi hadde log likelihood-funksjonen, og så videre. Vi skal gå litt nøye gjennom dem igjen, så vi er sikre på at vi har dem klar. Det er viktig å ha med seg videre nå når vi skal begynne å se på de testene det er snakk om. Så dersom vi hadde et sample da, i fra en eller annen betinget fordeling i av betinget på x, y og med en ukjent parametervektor. Og de her eksemplene også, de er uavhengige av hverandre. Da kunne vi skrive denne likelihood-funksjonen, som er det vi virkelig fokuserer på når det kommer til det her, som en eller annen funksjon av denne parameteren gitt de her observasjonene, y og x. Da. Og vi kunne skrive det igjen som det her produktet med alle de her likelihood-bidragene fra hver enkelt observasjon. Og vi fikk en funksjon av denne ukjente parameteren gitt observasjonene. Vi skal jo, for å finne denne MLE, Maximum Likelihood-estimatoren, så skal vi jo optimalisere denne. Vi skal finne den optimale tetta. Og for en funksjon på denne typen her, der du har et langt produkt, så er det ikke trivielt å begynne å optimalisere. Det er forferdelig. Det er mest sannsynlig så får du det til en gang. Så vi ser på det som heter log likelihood-funksjonen i stedet, som gjør hele biten rimelig mye enklere. Vi tar rett og slett bare logaritmen av denne likelihood-funksjonen, og vi får i stedet for produktet av de her individuelle likelihood-bidragene, så får vi summen av logaritmen av likelihood-bidragene, eller log likelihood-bidragene, som det er snakk om. Og igjen så kan vi gjøre det her på grunn av at logaritmen er en monoton funksjon, som vi så kjapt i går ettermiddag også. Den går nå, ja, den øker jo hele veien, så et maksimum av en funksjon vil ha vil være på samme sted som maksimum av logaritmen til den funksjonen når vi har siden logaritmen er på den formen der. Og det gjør, som vi så i går, jobben vår veldig mye enklere når vi skal finne de her estimatorene. Vi hadde den her maximum likelihood estimatoren, MLE, som vi hadde som alle andre estimatorer en liten hatt på. Den er jo en estimator her. Så for tette hatt så er den maksimum av eller maksimum den tetten som gir høyest verdi av log likelihood eller summen av log likelihood-bidragene. Det er akkurat det samme. Og vi så kjapt i går ettermiddag uten at vi visste på noen spesiell måte. Men vi fant at den her estimatoren, den er normalfordelt, asymptotisk, altså når antall observasjoner går mot uendelig på den formen her. Så den har en forventning 0 og en varians, eller kovariansmatrise, V. Og
De førsteordens betingelsene fra det her, det sier jo rett og slett at når du tar den deriverte av log-likelihood-funksjonen og evaluerer den i ditt maximum likelihood-estimat, så skal det være lik null. Det er jo det som er, blir definisjonen her, og det var det vi brukte når vi fant MLE for litt forskjellige parametre i går. Så det var det når det kommer om den her, kommer til den her estimatoren. Vi hadde også den her score-vektoren som vi definerte på den måten her. Altså at den deriverte av likelihood-funksjonen, log-likelihood-funksjonen, med hensyn på parameteren theta. Så det er det vi kalte denne score-vektoren, eller score-funksjonen. Og det er et mål på hvor sensitiv denne likelihood-funksjonen er til, i forhold til denne parametervektoren theta. Vi definerte også denne Fischer-informasjonen i en observasjon som vi brukte da hovedsakelig for å finne denne kovariansmatrisen til estimatoren, som vi skal bruke en del i dag også. Det var da den andre, eller forvente, minus forventningen av den andre deriverte av det her log-likelihood-bidraget. Og generelt så har vi den her gjennomsnittlige Fischer-informasjonen, som er rett og slett bare summert over Fischer-informasjonen til hver og en observasjon, delt på antall observasjoner. Og det vil jo bli på den måten her. Og i praksis så evaluerer vi den her med det samplet vi har, og maximum likelihood-estimatoren, for å få et estimat for denne informasjonsmatrisen. Vi regnet ut den eksplisitt i ett tilfelle i går, når vi hadde denne balleksempelet, der vi deriverte likelihood-funksjonen og puttet inn. Og selvfølgelig da, når man hadde én ukjent parameter, så er ikke her en matrise noe mer, da er det bare en skalar. Men med en gang man får mer enn en parameter, så er jo det her en matrise. Og det er jo den her som er virkelig den Fischer-informasjonen, den grensa her, når antall observasjoner går mot uendelig, gjennomsnittlig Fischer-informasjon da. Mens, som sagt, vi brukte bare den her samplet når vi regnet ut den her, og det er jo det beste vi kan gjøre med det vi har. Og igjen, vi visste ikke det her, men vi skrev det i hvert fall opp, og det er et viktig resultat som vi kommer til å bruke videre i dag, og som er greit å ha med seg videre. At den asymptotiske kovariansmatrisen, som vi skrev som V, den var den inverse av denne informasjonsmatrisen. Som også er denne inverse, det er det som kaltes Kramer-Rao lavere grense. Da, som er en lavere grense for denne asymptotisk normal estimator. Altså den laveste variansen en asymptotisk normalfordelt estimator for theta kan få. Og vi visste da at MLE får den i det asymptotiske tilfellet, der vi altså har antall observasjoner som går mot uendelig. Igjen, det var det litt kjapt om det vi gikk gjennom i går, som er rimelig viktig å ha med seg videre. Når man skal konstruere både estimatorer
og konfidensintervall og tester ut ifra det her, som er eneste grunnen til at vi faktisk driver på med det her, så er det her viktige begreper å ha med seg videre. Vi kommer ikke utenom å bruke både denne score-vektoren, score-funksjonen, og Fisher-informasjonen når vi skal begynne å lage tester. Og vi skal se på en del forskjellige tester i dag, og det er det vi skal hovedsakelig bruke tida på. Jeg vet ikke om dere ser noe oppe her nå, eller om det ble litt for sterkt lys. Steng ut dagslyset, så godt det lar seg gjøre. Så igjen, det her er rimelig viktig å ha med seg videre. Vi har jo ikke gått veldig grundig til verks om hvordan alt det her fungerer og bevist noe særlig. Vi må egentlig bare ta det for gitt. Det er vel noe, jeg vet ikke om det står noe særlig i appendikset i boka heller, men hvis man er interessert, så kan vel man slå på en Wikipedia-artikkel eller noe sånt for den her MLE og lese om det her hvis man ønsker det. Men som sagt, i bunn og grunn, vi skal ta det for gitt at den her MLE, selvfølgelig igjen, vi snakket om det i går også, dersom vi har spesifisert likelihood-funksjonen riktig, det var essensielt, så har vi at den er asymptotisk normalfordelt, og det er jo det vi bruker både når vi skal lage konfidensintervall og tester. Vi, som sagt, den her kovariansmatrisa, den har vi en konsistent estimator. Hvis du husker fra tidligere, så betyr det at den går mot den sanne verdien asymptotisk på den formen her. Igjen så er det det vi snakket om i sted. Vi tar sample-informasjon og evaluerer den med det her maximum likelihood-estimatet. Og da får vi et estimat på den her kovariansmatrisa, som vi kan bruke når vi skal som sagt, gjøre inferens på de her resultatene. Og vi kan også ha en alternativ form på den, eller uttrykk for den her Fisher-informasjonen, der vi rett og slett har forventninger av de her vektorene med score, som er multiplisert. Igjen så ser vi jo, vet jo hvordan de her er definert, så kan man jo begynne å regne ut og se at det her faktisk gir mening. Så, og igjen, det her er lik den sanne informasjonsmatrisa, gitt at vi har riktig spesifisert likelihood-funksjon. Og vi har da en ny estimator for denne kovariansmatrisa, der vi evaluerer score-funksjonene i det maximum likelihood-estimatet. Så det var hovedsakelig det vi så på i går, og vi brukte litt tid på det. Vi skal gå et steg videre nå og se litt på det som kalles spesifikasjonstester. Og det er hovedsakelig tre typer tester vi skal bry oss om i det kurset her. Og det er det vi kan dele med, eller i maximum likelihood-tester da, selvfølgelig. Vi kan dele dem inn i tre forskjellige prinsipper. Vi skal gå grundig til verk om hvordan de fungerer etter hvert. Men i hvert fall det som kalles Wald test, likelihood ratio test og Lagrange multiplier test. Da. Og det, vi skal som sagt, gå nærmere inn på hva alt dette betyr om litt.
Og det som vi er interessert i, det er at vi skal ha, vi har en eller flere restriksjoner, lineær sådan, på den parametervektoren som vi har. Og det her kan bli rett og slett formulert på at H0 er en eller annen R gange theta er lik Q, der Q er en eller annen vektor som spesifiserer hvilke restriksjoner vi ønsker å sette. Så som et eksempel, et enkelt eksempel, sånn at vi vet, forstår oss på den her R-en og Q-en og så videre, så kan vi sette opp sånn her. Vi har igjen den helt enkleste lineære regresjonsmodellen vi kan tenke oss. Vi regresserer på kun en variabel her, og vi antar at de her epsilonene er normal og uavhengig fordelt med forventning 0 og varians sigma i andre. Og først så ønsker vi å teste H0 om den her konstanten er 0 mot selvfølgelig da om den ikke er 0. Det blir jo H1. Det er ikke så viktig. I hvert fall bare hvordan vi definerer H0 i det tilfellet her. Vi har R som blir da, det blir jo ikke en matrise noe mer, det blir en vektor. Og, Q er lik 1, det skal være Q er lik 0. Så vi kan se at det blir riktig. Så vi har R som, ja, skal den heller ikke være transponert som det står der, men vi har R. Theta skal være lik Q. Så vi har, den var 1, 0. Beta 1, beta 2. Multipliserer vi dem her sammen. Den pluss den gange den, og pluss den gange den. Er lik beta 1 pluss 0 gange beta 2. Er lik Q. Nå står det at den er 1 her. Det måtte gå litt fort, for den skal være lik 0. Så vi ser at beta 1 er lik 0, er det vi kommer frem til her som her, som H0. Og vi velger, når vi velger R på den måten der, og Q selvfølgelig som 1. Og vi kan jo også inn at vi ønsker å teste flere variabler samtidig. Vi ønsker kanskje å teste at beta 1 er lik beta 2 er lik 0, og da får vi R på den, R og Q på den måten der. Vi kan ta det også med det samme. R theta 1, 0, 0, 1. Beta 1, beta 2. Og igjen, 1 gange beta 1, 0 gange beta 2. Så vi får beta 1 der. 0 gange beta 1, 1 gange beta 2. Beta 2 er lik 0, 0. Så det vil være R og Q i det tilfellet her. Og igjen, så det her er jo den enkleste type linær regresjonsmodell vi kan tenke oss. Eneste som er enklere er kanskje hvis vi regresserer kun på beta 1 og ikke noen variabler i hele tatt. Bare regne ut gjennomsnittet med andre ord. Jeg vet ikke om man kaller det en regresjonsmodell en gang. Men i alle fall, så det som er litt som vi, ja, en måte å spesifisere H0 på, som gjør at det er enklere når vi skal komme til de her testene. Så vi starter med det her som heter wall test. Og
det vi ønsker. Og jeg tror jeg må fukte den her litt. Det vi ønsker å få et svar på når vi bruker den, eller det vi tester på, som er tanken bak den her testen, det er at vi estimerer tetta med maximum likelihood, altså den her bruker vanlig ML-E-estimator. Og vi ønsker å sjekke om den her avstanden, som er R tetta hatt minus Q, som igjen er under H0, så skal jo det være 0. Det er sånn vi har definert H0. Vi ønsker å se om den er, å teste da, om den er nære 0. Om vi kan akseptere H0, eller om vi får kast H0. Og vi bruker den asymptotiske kovariansmatrisen for å få til det her. Selvfølgelig, vi starter fra det resultatet vi så på her innledningsvis, at den her selve estimatoren, MLE, den er normalfordelt og asymptotisk med forventning 0 og kovariansmatrise V. Der, hvordan kunne vi finne V? Er det noen som husker det? Jeg må prøve å se om dere. Hvis du hadde vært på eksamen og vi skulle ha funnet V utifra maximum likelihood estimatoren, hvordan ville eller V da, utifra det likelihood funksjonen og så videre, hvordan ville dere ha gått fram da? Vi har en, som sagt, en eller annen log likelihood funksjon som er den vi skal maksimere med hensyn på tetta, og tetta hatt var igjen maksimale, det som ga maks av den her likelihood funksjonen. Vi så et plott av en i går om hvordan vi fant toppen av likelihood funksjonen og fant da tetta hatt. Men som sagt, hvordan ville vi gått fram? Vi trenger jo V for å gjøre det her. Vi hadde et enkelt eksempel i går, der vi fant V helt på slutten av andre time, der vi hadde den her enkle rød og blå balleksempelet, der vi trakk dem og skulle finne ut andelen av røde baller i et basseng. Så igjen, den V-en, den vet vi jo ikke, så vi trenger et estimat for den. Og hvordan finner det estimatet? Det er sånn cirka fem minutter tilbake i tid. Noen slider tilbake. Jeg tror ikke jeg husker, så er det, finner vi V-en på den formen her. Altså vi har, det her er en veldig grei måte å finne den på. Vi hadde andre deriverte av log likelihood bidragene. Så også da evaluert i maximum likelihood estimatet. Så vi kan jo, hvis jeg husker den her log likelihood funksjonen fra i går da. Vi kan ta hele regla der vi ender opp med den her V-en. Jeg har ikke skrevet den her, men jeg klarer å huske på det. I alle fall, vi hadde den her likelihood-funksjonen for tetta. Nå trekker vi, som sagt, røde og blå baller ut av et digert basseng, vi ser ingenting. Vi bare tar opp en ball, ser på fargen,
legger den tilbake, og så trykker vi en ny igjen. Og vi hadde, før vi startet, så var det, vi sa at P, det var andelen røde baller i det her bassenget. Og da 1 minus P blir jo da andelen blå baller. Så likelihood-funksjonen blir jo rett og slett alle de observasjonene, P ganger 1 minus P, og så videre. Vi bare multipliserer de her sannsynlighetene. Det er jo det som er hvert enkelt likelihood-bidrag i det tilfellet her. Og det her er jo igjen lik produktet, i er lik 1 til n. Vi har n observasjoner, vi trekker ut n baller fra det her, bassenget, som vi kan, ja, vi kan kalle i, nei, det blir jo feil, sannsynligheten av i, der den enten er p eller 1 minus p. Og vi så i går, dersom vi antok at vi trakk opp n1 av de her ballene, så p oppe i n1, og 1 minus p, det må jo være de resterende. Og det der er da sannsynligheten for at du trekker de her antallet røde og blå baller i den rekkefølgen som er spesifisert. Så da har vi likelihood-funksjonen. Vi kan finne log likelihood-funksjonen. Så log, ja, vi kan kalle den p, det er jo det som er parameteren vår i det tilfellet her. Det er rett og slett bare logaritmen av det her, som er n1 log av p pluss n minus 1 log 1 minus p. Og dersom vi husker tilbake, så orker ikke å derivere den og sette den lik null. Vi dropper det. Men hvis vi husker tilbake, så fant vi at denne maximum likelihood-estimatoren i dette tilfellet her, det var n1 over n. Det er jo rimelig opplagt at det er en god estimator for andelen røde baller i dette tilfellet her. Og vi kan da gå videre til å finne kovariansen, eller variansen i dette tilfellet her, til denne her. Så vi starter med å derivere med den her med hensyn på p helt rett fram. Her må vi bruke kjerneregel, så vi får minus n minus 1. Hvor kom n minus n1, må det selvfølgelig være. N minus n1, 1 minus p. Og så deriverer vi en gang til. Det blir rimelig trangt bort på her nå. Og det er rimelig, ja, vi kan jo fortsette ned på her. Det er rimelig greit å derivere den en gang til. Vi får, den her blir selvfølgelig minus n over p i andre. Og den her blir um,
minus minus minus, hvilken minus denne? Minus minus n minus n1, 1 minus p i andre. Da er vi nesten fram. Det er nesten på plass. Så vi kan gjøre det på den formen her. Og igjen, vi kan trekke sammen det her også på rimelig enkelt, men vi starter med å dele på n. Så n går jo bort her. N går bort her, og vi får n1 over n på den her. Nå ble det litt må skje. Ta et lite. Som sagt, jeg har ikke skrevet opp det her. Jeg tenkte vi skulle hadde jeg fått et svar, så hadde vi gått videre, men jeg skal vi kan vi hadde den jo her. Vi har, som sagt, nedpå her, så har vi jeg tror vi kan nå tror jeg vi gjorde litt feil i starten her. Vi hadde jo den her log likelihood-funksjonen av p. Så i stedet for å se på hele den, så ser vi bare på hvert enkelt bidrag. Det er nok litt enklere. Så det er fullt mulig å gjøre det på den måten her, men det blir litt knotatt. Det ser jeg, men i alle fall helt kjapt. Så har vi da at selvfølgelig i, og så er det logaritmen til p pluss 1 minus i, logaritmen til 1 minus p, og vi deriverer den to ganger, så vi dropper å gjøre det helt i sånn som vi gjorde i stedet, i hvert fall for i andre, så over p andre pluss 1 i andre, 1 minus i og 1 minus p i andre. Det er det som blir, selv om det er det som er, begge er veldig negative hvis jeg ikke tar feil også. Ja, det må bli sånn. Men i alle fall, så bruker vi det som har med denne informasjonen å gjøre. Denne her. Forventningen av den andre derivate, så minus forventningen av d log l. Her, vi tar forventningen av i begge plassene, og vi får p andre minus 1 minus p, 1 minus p i andre er lik 1 over p1
minus P. Og da har vi rett og slett et estimat for V-en også. Som sagt, hvis vi bruker det her, vi har et estimat for informasjon, så V-en blir jo da i det tilfellet her. V-hatt vil bli 1 over det der, så P 1 minus P. Vi har tilbake her. Og for å få et estimat da, så må vi ha det her evaluert i theta-hatt. Så det er i det enkleste tilfellet vi kom på, hvordan vi kan finne denne kovariansmatrisen. Og igjen, det står flere eksempler på det. Her er det ikke en matrise, her er det bare en skalar. Vi har selvfølgelig flere variabler, så blir denne en matrise, en kovariansmatrise. Og da blir det selvfølgelig litt mer komplisert, men det er fortsatt ikke veldig vanskelig hvis det er noenlunde få parametre. I tilfellet her, ja. Og for å få et uttrykk for det, som man bruker når man lager tester og lager konfidensintervall og så videre, så må du evaluere det her i noe, ikke sant? For du må få et tall på det, og da evaluerer vi det i maximum likelihood estimatet, som var, det blir jo da N1 over N, 1 minus N1 over N. Som blir variansen i det tilfellet her. Og vi så jo hvordan vi konstruerte i går et konfidensintervall med det her. Men det var V-en. Den er viktig når vi skal konstruere de her testene. Og uten at vi igjen beviser det, så R-en, det er jo en linjær operator her. Den tar en eller annen, som sagt, vi så på der den var først bare beta 1 og så beta 2. Den er helt linjær. Vi krever ofte at den her også skal, eller vi krever at den ikke, at de her radene i den her er linjært uavhengig, så vi ikke har problemer akkurat der. Men generelt resultat på normalfordelingen sier at dersom theta hat er en normalfordelt 0, ja, ved i tilfellet her, vi dropper alt det andre nå her bare for enkelhetens skyld, så vil være er theta da, er en matrise da, normalfordelt med 0, R V er transponert. Så hvis vi tenker tilbake på en skalar da, igjen, så hvis vi sier at Y er normalfordelt sigma i andre, det er en helt vanlig skalar, så vet vi jo at 2y er normalfordelt 0, 2 i andre, sigma i andre. Og det er jo egentlig akkurat det samme som står her. Kvadratet av en matrise skrives på den formen her. Gangen R fra venstre side, R transponert fra høyre. Og vi får det uttrykket her at den her er asymptotisk normalfordelt. Vi har sagt at under H0 så har vi R theta er Q. Det er sånn vi har definert det vi skal teste på. Så det som kalles kvadratisk form i det tilfellet her, det blir det her. Det ser ganske grisatt ut, men det er egentlig ikke så ille.
Her jo den her, det her jo den her kovariansmatrisen, eller estimatet av kovariansmatrisen, invers. Her det her maximum likelihood estimatet med R inn fra siden, minus det her K0-restriksjonen. Og det samme på andre siden, og så gange N. Det her asymptotisk fordeling med chi kvadrat fordeling med j grader eller frihetsgrader. Der j ja, hva var i det tilfellet her så er j antall ting du tester på her. Så her tester vi på 2. Her tester vi på 1, så vi ville ha fått J1 eller 2 i de tilfellene her. Så når vi dersom J1, så vi tester på en ting og er et generelt univariat tilfelle, så kan vi konstruere et konfidensintervall på den formen her. Der teta hatt pluss minus en eller annen kvantil fra normalfordelingen som den skal å se på, gange den her 1 over kvadratet, 1 over informasjonen, evaluert i maximum likelihood estimatet, som er samme som teta hatt pluss den her kvantilen, gange standardfeilen som vi så på i går. Og det her jo konstruert akkurat på samme måte sånn som vi har sett tidligere. Vi har teta hatt pluss minus 1,96 for eksempel da, på 5% konfidensintervall ganger standardfeilen. Så det her kommer rett fra den testen her. Når vi har selvfølgelig her ser vi på kvadratet. Kvadratet av en standard normalfordeling er chi kvadratfordeling. Så det er det her vi ender opp med konfidensintervall i det enkle tilfellet med en variabel. Så kanskje jeg rekker å ta den her likelihood ratio-test nå, før vi tar pause. Den rimelig enkel og grei. Vi har at den her teststatistikken, den kan skrives på den formen her. Og det vi gjør, det er at vi estimerer en modell 2 ganger. Og en ting som er viktig å merke seg for den her, at vi må estimere 2 modeller som er inneholdt i hverandre, som vi sier da at hvis vi har teta er lik en eller annen teta 1, teta 2, så kan vi legge restriksjoner, for eksempel at de her er lik 0, men vi kan ikke begynne å legge til nye parametre i den modellen vi sammenligner med. Den ene må være et spesialtilfelle av den andre, for at dette skal fungere. Vi så jo noen tester for noen uker siden der vi ikke hadde det kravet at de skulle være spesialtilfelle av hverandre også. Men i alle fall så estimerer vi modellen 2 ganger. Først den helt generelle, der vi ikke har noen restriksjoner. Og så etterpå der vi har restriksjoner på H0. For eksempel den her QI pluss, nei, er lik beta 1 pluss beta 2XI pluss epsilon I. Så i det tilfellet her så ville det først helt forferdelig her, da. Mye kryss og streker der det ikke skulle være. Men i alle fall,
Vi kan estimere først den her på helt vanlig måte. Vi får theta hat er lik beta 1 hat, beta 2 hat. Og så estimerer vi den. Kanskje det vi ønsker å teste er H0, beta 1 er lik 0. Vi tror den her type, det kan være hvis vi en typisk en Kap-M modell der vi har avkastning over risikofritt her og en eller annen markedsavkastning over risikofritt her. Og vi selvfølgelig da antar man at du for at det her for at Kap-M modellen skal være riktig da, så er det jo beta 1 er lik 0. Vi har ikke noe all forklaring av det her avkastningen i y, den er gitt ved avkastningen i markedet, gange en beta-verdi som er korrelasjon, eller som er knyttet mot korrelasjon med markedet. Så da ville vi først, som sagt, estimert den her, så estimert der vi krever inn akkurat den her, så vi får theta tilde, som vi kaller den, den som er, har litt restriksjoner på seg, den vil være 0, beta 2. Så det vi gjør etter å ha estimert de her to modellene, det er at vi ser om forskjellen i log likelihood er signifikant forskjellig fra 0. Altså om den her vil jo alltid ha høyere log likelihood, siden den har høyere forklaringsgrad. Så vil du alltid, du kan legge til så mange parametre du vil, men er det signifikant bedre? Da tester vi på den måten her. To ganger differensen i log likelihood, og det er asymptotisk fordelt med chi kvadratfordeling, med j-frihetsgrader, der J er antall restriksjoner vi legger inn i H0. Så her ville jo en sånn type test, så ville den asymptotiske fordelingen vært chi kvadrat med en frihetsgrad. Og da er vi vel en del minutter over allerede, men vi tar en 15 minutters pause, og så er vi tilbake for fortsettelsen. Da står det 02, men så 17-18 over.